Hejsa folkens, välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. Nu ska vi spela enkelspiller. Ja, prøv fort med, for det var jæklig trægt. Så da skal jeg gå ind på din. Ja, jæklig trægt. Der ja, der. Åh, faen os. Skal vi så... Rustning, sværd, så det her må gå bra. Så se hva som har skjedd her da. Ingenting. Reparert, vet du. Ja, fint. Og så skal vi se. Skal vi grav? Ja, vi kan. Dere skal få se huset til en venn av meg. Vi brant jo. Men jeg tror det var brant jo. Nei. Slutt. Mamma mia. Skal vi se i kista her da? Så, så skal vi gå tilbake inn litt. Åja, jeg skal fortsette spille. Og da så... Her... Ser dere huset mitt? Og en venn av meg. Du! Ja, her er matkista. Litt forskjellig enn bare mat der. Ja. Her er noe... En chatting table, to ambulter. Skal gå ned i kjelleren. Vet du om jeg skal på farme? Men så her da, ja det hadde vært fint. Den der skal egentlig ned lenge litt her, men det er jo fint. Dere ser at vi har fått oss kjeller. Den har blitt fint, og hvis dere hører litt bakgrunnsstøy, så er det bare broren min som bare er helt og babler. Ja, bry meg. Ingenting. Der er det en by. Da, bare vent litt her, folkens, jeg skal bare gå en tur. Jeg skal gå opp til huset med stand. Eller, det er ordførerens hus. Det er storebroren min, som er ordføreren i byen. Men, jeg spiller som ofte sikker på, eller serveren da. Så... Skal vi se... Stia. Ja, det der er funnet i som en kjeft. Ja. Ja. Skal vi se om det ligger på... Nei. Dette skal jeg ikke ha. Vær så god, jeg kan dukke ut det. Ja. Kan vi se da, vi skulle jo mine, vet du. Ja, det blir sikkert. Går med en tur, rett ned og ser en lur. Hva kul, men det gir det til å ta, for det har vi 4-8 stekse. Det er fint. Nei! Jesus! Ja, skal vi se. Nei, det er deilig ikke å gjøre, så da bare går vi opp. Det har vært litt mørkt opp nå, dessverre. Unnskyld. Jeg går opp sånn at det blir litt mer lyst. Nei, seriøst? Ja, jeg får gå nå. Her er jeg meg.
Ja, det er sjukke kids. Da, men det der huset brunnet. Ja. Skal vi se. Skal vi nedder? Kanskje. Ja, 50 nedder. La oss ta ned i terreng. Da er vi nedder, vet du. Dere som er her, bare si hva dere heter på Minecraft i chatten. Du skal ikke få det til å bli med på Minecraft Reams. Det er det jeg holder på å spille som oftest. Da blir det, hvis dere har lyst da. Men, så da kan det bli gaming og litt forskjellig, og så kan de, ja. Så jeg håper noen skriver navnet sitt i chatten. Og hvis det er noen som kommer på et bra navn til hoden min, som jeg har i chess. Som jeg har hjemme i huset. Folkens, kan dere skrive en ting? Serien her skal hette, jeg vil, hva vil dokken skal hette, og det. Da ble det, au! Pavian, da går jeg ned i her, og bad! Jeg går opp at det. Roarstormen har begynt! Jeg mener Thor. Jeg sa feil. Unnskyld for det. Her er kaninen billig. Her er kaninen billig. Ja. Det var alt for i dag. Ha det bra. Takk for meg. Med tårlost.